Jeg skal begynne å si litt om, altså prosjektet vårt, det jo, handler jo om at sentrum av og for innbyggere. Og vi har jo bare gjort ting og etterpå oppdaget hva vi har gjort. Men når vi har begynt å se litt tilbake, så det jo her det i en tradisjon. Altså vi har jobbet med inkluderende byutvikling før. Jeg kan forresten, det har vi ikke snakket noe om, men vi et team. Veldig viktig. Altså, vårt prosjekt organisert i kommunen. Det og jeg fra byutvikling, Magne, næringssjef, og Lisa kultursjef. Så det har også vært en styrke for prosjektet. Nå jobber vi på tvers. Og prosjektet har også gjort at nå jobber vi på en annen måte i kommunen. Og også med folk utenfor. Altså, vi har jo blitt kjent med en helt annen forhold til næringsliv og gårdeiere og innbyggerne. I 2005 var det forrige gang vi hadde en revisjon av sentrumsplanen. Og under et folkemøte var en av arkitektene i byen, Knut Erik Dahl, han foreslo at vi må ha et timeout, dette går ikke. Vi er nødt til å ha en bredere diskusjon, en åpen dialog om hva sentrum kan være. Og sånn ble det. Han fikk jobben, og vi hadde ett år med byutviklingens år. Og han hadde masse metoder, eller den gruppa som jobbet med det, brukte masse metoder for å involvere befolkningen. Blant annet, som dere ser her, så hadde vi kronikker i lokalavisen hver fredag med ulike perspektiv fra ulike innbyggere om sentrum. Og hele året så var det mange andre ting også. Vi hadde en utstilling som heter Tromsø X-Files, som gikk ut på at alle nye prosjekter som tenkt og planlagt i byen, den ble vist i sentrumsmodellen på rådhuset. Og vi hadde barnetråkk, hvor barn viste hvordan de brukte sentrum og hva deres favorittområder var. Det var åpne møter, det var byvandringer til ulike områder av sentrum. Og dette året her, det fikk også internasjonal interesse. Altså, Norges bidrag til Biennalen i Venezia 2005, det var Tromsø del av og viste byutviklingens år. Så dette prosjektet har på mange måter vist vei for prosjekter i etterkant. I 2011 var det arkitekturens år, og da ble arkitektene på byutvikling utfordret til å komme med et bidrag. Og det tok da ikke ett år, men fire år. Og vi har vel også funnet ut at hvor går Tromsø, det er jo noe vi må jobbe med hele tiden. Men vi startet med et tema for arkitekturens år var jo endringsrom. Og vi startet med to formidlingsdeler altså om fortiden til Tromsø, frem til i dag og dagens situasjon. Og den gang da var det akkurat da Jekta ble etablert i Tromsø, altså nytt handelssenter på Langnes. Og i tredje del så handlet det om fremtiden, og der fikk vi inn en sånn medvirknings- og involveringsbit. Og blant annet, som man ser her, ja, vi hadde verksted med barn og unge, vi hadde byvandringer, folkemøter. Ja, det bildet til venstre der nede, det fra byutviklingens år. Og vi prøvde også noe som heter My City, som et interaktivt en karttjeneste hvor befolkningen kunne komme med innspill. I 2015, da vi gjorde det her, jobbet vi også med kommuneplans arealdel. Så da ble det innspill til plan. En annen ting vi jobbet med, det var et verksted med ungdom, hvor vi samarbeidet med ungdomshuset Tvibit og kulturelle skolesekk. Og da lagde de dokumentarfilmer om fremtiden, som ble vist på TIFF, sånn Tromsø Internasjonale Filmfestival, på torget. Og så hadde vi faktisk midlertidig bruk av et lite brukt uterom. Det mellom biblioteket og rådhuset. Og på en måte det også en sånn pekepinn til dette prosjektet. Å vise midlertidighet som en taktikk.
Og her har vi også noen samarbeidspartnere vi jobbet videre med. Det var sammen med Tromsø Folkekjøkken, første samarbeid. Og så kommer vi til levende lokaler. Og som dere ser, så det også loen på bordet, det Borgo Tromsø sin logo, så det her det en direkte fortsettelse. Det her så vi litt i går, men der vi var da vi søkte, da var jo kjøpesenteret etablert, og sentrum var forandret. Altså butikker var gått konkurs eller flyttet til Jekta. Det var lite aktivitet mellom 5 og 10, og ja, tomme lokaler, høy pris og vanskelig å etablere seg. Sånn så det ut. Og vi hadde første møte med gårdeierne, og det var vanskelig å få en god dialog. Der og da så var det ikke en åpning for at noen hadde noe å bidra med, eller det var vanskelig med det praktiske, hva skal vi fylle lokalene med, og vi lar det heller stå tomt. Og så har vi de, for å zoome ut litt igjen, byen har hatt 3 transformasjoner, altså for 50 år siden ble universitetet startet, eller det ble besluttet at det skulle komme til Tromsø, og lagt på Nordøya. I 2012 kom Jekta på Langnes ved siden av flyplassen. Og under prosjektet etter vi hadde startet, så var det jo det at vi fikk turistboom. Og mange av de tomme lokalene i sentrum ble fylt med turistbutikker. Tromsø fikk en plass i Lonely Planet, og spesielt vinterturismen tok av. Og så fant vi de 3 lokalene som har stått tom lenge i Nordbyen. Og sier vi nå jobber i kommunen, så vet vi at vi satt samtidig og behandlet planene for de 3 lokalene. Og så tok vi jo, samtidig som vi da forhandlet med gårdeier om å kunne få lov til å disponere lokalene. Og det store vendepunktet i prosjektet var jo det at han sa dere kan få det gratis og i 3 måneder. Jeg tar bare fort her. Vi testet ut, og egentlig så gikk det jo så fort at på en måte så var det som om at byen tenkte høyt. Altså det var fullt av prosjekter og gode initiativ. Det var Tromsø Folkekjøkken som basert på mat som gått ut på dato og lage mat i lag, og spesielt altså internasjonale studenter på universitetet. Det er en møteplass for dem. Dyrk Tromsø, som vi så på filmen, de startet i det ene vinduet, i det ene lokalet. Vårskjønnefest, som er en scenekunstfestival med tema inkludering, brukte det ene lokalet som kafé og billettkontor og etterpå snakk- og forestillingslokale. Vi hadde ungdomsfestival. For ungdom som ikke har et sted å være i byen fra før. Og det var et samarbeid med utekontakten og fritid. Her er bare et bilde på mangfoldet. Det var fullt av aktivitet i 3 måneder, og det var egentlig sånn at vi stod der og skjønte ikke hva som skjedde.